I dag har jeg lyst til å snakke om osteperler og meg selv, litt framsnakk. For det vel cirka 7 år siden jeg skrev den første posten på osteperler. Og så det 1 år siden jeg sa opp jobben for å vie livet, for å si det sånn, til noe som jeg brenner for, nemlig ost. I løpet av de 7 årene siden jeg skrev den første posten, som sikkert bare var velkommen, her kommer en blogg, så har jeg fått fantastisk mange venner blant dere der ute, og jeg har fått masse kommentarer og masse gode tilbakemeldinger. Det setter jeg pris på. Og det fikk jeg også i fjor når jeg annonserte at jeg hadde sagt opp og skal konsentrere meg om ost. Og så det jo sånn da at når man skal gjøre det, så må man jo ha noen inntekter, og da må jeg ha noe å tilby, og noe som du kan tenke deg å bruke og finne nyttig og betale for. Jeg har jo mine tanker om hva både den ene og den andre der ute kan trenge, men det hjelper jo for så vidt lite hvis ikke du som er på mottakersiden er av samme oppfatning. Så det jeg grunnen spør om er, hva kunne du tenke deg å bruke meg eller osteperler til? Det vil jeg svært gjerne at du melder tilbake, så, som en slags markedsundersøkelse. Jeg har jo etter hvert opparbeid med mye erfaring og kunnskap om ost. Jeg har gått på ystekurs, jeg har lest mye, jeg har gått på andre kurs, jeg har pratet med dere, jeg har vært ute og ystet med en del av dere, både her i Norge og i USA faktisk. Jeg synes det er veldig interessant, jeg har lært mye underveis. Og så har jeg jo lang erfaring fra næringsmiddelindustrien, det er stort sett der jeg har tilbrakt mesteparten av livet mitt. Med noen få sidesteg da, det har jo vår. Men kan mye om næringsmiddel og den markedsmessige, salgsmessige siden av det. Så det er jo der jeg har min styrke, i tillegg til at jeg opplever meg selv som en bra formidler, synes det er fantastisk morsomt å formidle enten i muntlig form eller i skriftlig form. Da er jo spørsmålet, hva kan du tenke deg å bruke osteperler til? Da hadde det vært fint hvis du har noen tanker om det, om du tok kontakt på peter@osteperler.no eller ring meg på 95 96 0077. Det står over her også. Så det burde være greit å finne fram til. Og så kan vi ta en prat om det. Uten at du trenger å føle at det har så veldig stor forpliktelse. Så det kan vi ta etter hvert hvis vi finner ut av det med hverandre, for å si det på den måten. Så jeg ser fram til å høre fra deg.